Det har vært en tradisjon å arrangere country car meet på Vinstra under Country Festivalen. I år som tidligere hadde både veteraner og nyere biler tatt turen til Per Gynt senter på Vinstra for å vise fram både nye og gamle glis. Come and look at this old faded photograph. Honey, tell me what it brings to mind. It's a picture of that 57 Chevrolet. I wish that we could ride it one more time. I still get excited when I think about the driving picture shows you took me to. But I don't recall a lot about the movie stars. Mostly that old Chevrolet. Ja, det ser ut som oss nærmer oss 80 biler. 70-80, og håper det kommer til. Hvor kommer du? Ja, de kommer fra mye av landet, men stort sett Midtdal da. Det noen få som på Country Festivalen som har bilen sin her, men stort sett fra Midtdal. Hvor mange år har dere holdt på med det nå? 6. året med farbjell. 6 år. Det er god oppslutning hele tiden. Ja, det har vært mellom 60 og 100 biler hvert år. And listen to the country radio. We'd hold on to each other while the singers sang. And we'd stay like that till it was time to go. Now it makes me sad to think the good old days are gone. Although our love is still as strong today. But the world would have a lot more lovers hanging on if they still made 57 Chevrolets. They don't make cars like they used to. I wish we still had it today. Nei, jeg vet noe liten bil, han drøy på leggen. Ja, ja. Modellere? Det er en 59-modell. Dyr å kjøre med? Hva sa du? En dyr å kjøre med? Ja, vet du, det er for jeg har det. I wish we still had it today. The love we first tasted, the good love we're still living. We owe it to that old 57 Chevrolet. Ja, nå I dag så driver serveringsjenta mi på å kjøre krysset opp med jentom, og så kommer vi med lastebil selv. Fritidbil.